Og du sa, hvis ingen av oss kan veien, tror jeg vi uansett finner fram til hverandre. I dagens episode skal vi snakke med Alexander Fallo. Alexander en poet og forfatter, og lever blant annet av dette. Alexander har gjort flere samarbeid med Holzweiler opp gjennom tiden, hvor det første samarbeidet var under SS19-visningen vår i København, hvor han leste opp et dikt under selve runwayen imens modellen gikk. Videre så har vi lansert flere t-skjortesamarbeid sammen med Alexander, hvor utsnitt av diktene hans har blitt printet på t-skjorten. Nå i påsken gjorde vi enda t-skjortesamarbeid med Alexander, hvor han hadde skrevet et nytt dikt til oss som heter «Du ikke alene». Han har også nylig skrevet en bok som lanseres i slutten av april, som vi selvfølgelig skal høre mer om. Alexander en varm og ydmyk mann med glimt i øyet, og jeg gleder meg til å bli bedre kjent mann. Alexander, velkommen i studio. Tusen takk skal du ha. Det veldig hyggelig å være her. Veldig hyggelig å ha deg her. Brygga. Så bra. Hvordan har uken din vært så langt? Uken min har vært, for å bruke det, eller det forslitte uttrykket i disse koronatider, ja. Som har blitt et uttrykk, så har jeg på en måte forholdt meg til det, men jeg har også gjort litt sånn, forberedt meg litt på den boka skal komme da. Mm. Det jo litt sånn småting, sånn, noen intervjuer som skal gjøres, og ja, litt sånne ting. Nå blir det ikke noe lanseringsfest som jeg hadde håpet det skulle skje nå, så kanskje det kommer senere. Ja. Så det både liksom gleder og litt sånne, ja, man får bare gjøre det beste ut av det, har jeg tenkt, egentlig. Mm. Ja. Så uka har vært fin. Så bra. Ja. Du har jo holdt på å skrive dikt i ganske lang tid nå, og du har blant annet nylig skrevet en bok som du veldig snart skal gi ut. Vi skal høre mer om den etterpå. Men er dette med diktskriving, er dette noe du har vært interessert i lang tid? Ja, jeg har vel egentlig alltid på en måte skrevet, eller alltid likt å skrive, altså det er sånn helt tilbake til på en måte skole, barneskole, ungdomsskole, sånne ting. Mm. Det var vel først på ungdomsskolen så drev jeg og rappet og skrev liksom rapptekster og holdt med det. Og da tror jeg også skjønte at det var lurt å lese bøker, eller jeg tror jeg hadde hørt et intervju med en rapper som sa at liksom, snakket om at han leste, altså for å få et bedre ordforråd. Men så jeg leste jo på en måte ting da, og leste dikt, og kanskje for å liksom tenke. Men jeg tror det ble ikke noe, jeg ble ikke en rapper. Nei. Akkurat. Men, og det er jeg veldig, det har jeg forsonet meg med. Ja. Men jeg på videregående så på en måte begynte jeg å skrive liksom mer uten, da skrev jeg korte fortellinger og sånne ting, utenom liksom skoleoppgaver. Så det har jo egentlig vært en del av noe av det jeg har gjort, hele veien fra da til nå, egentlig. Med liksom skriveskoler og bodde et år i Tromsø for å gjøre det der, og det var jo fint, men også veldig mørkt og slitsomt å sitte på en hybel i Tromsø, mens jeg så på oslonights.no at kompisene var ute på byen i Oslo, liksom. Ja, sant. Så, men, det må til. Ja. Ja. Først så vil jeg bare si at jeg synes diktene dine helt fantastiske. Når jeg leser diktene så virker det som at det ligger veldig mye følelse bak dem. Det er jo veldig mye sånn dype dikt, hvis jeg skal bruke det uttrykket. Er du en mann med mye følelser? Ja, tusen takk for skryt. Ja, nå er ikke dette liksom det, nå er ikke dette sånn er du med Harald Eia og Nils Brenna, men jeg har tatt en sånn Big Five-test, og jeg tror nok at man kan, i hvert fall ifølge den testen, så kan man nok si at jeg en nevrotisk gladgutt med følelsen utenpå kroppen, kanskje. Mm, ja. Som jo passer egentlig til den hylla jeg havnet på med å skrive dikt, for dikt er kanskje en av de kunstformene som også, det krever en slags sånn følsomhet eller sensibilitet. Mm. Og det tror jeg at jeg bruker, og jeg er nok, det går nok for meg ganske sånn følelseslivet mitt, eller sånn, kan gå liksom fra høyt til lavt ganske mange ganger i løpet av en dag, liksom. Så jeg tror nok, og det, jeg vet ikke om det er litt sånn, det blir sånn høna eller egg opplegg også, kanskje, at når man jobber med det jeg gjør, da, så må man jo også gå inn i det, fordi det er der det er, det er der det skjer, på en måte. Så jeg vet ikke, hvis jeg ikke liksom hadde
skrevet dikt, så kanskje jeg ikke hadde kjent så mye på det. Jeg vet ikke helt. Men å skrive noe som på en måte berører eller rører ved noe, eller treffer et eller annet, kanskje. Mm. Ja. Hvilken type følelser er det du liksom har? Jeg tenker at... eller den på en måte, i hvert fall på Instagram-kontoen min, så har jeg på en måte tenkt, det har jeg ikke tenkt helt siden jeg har gjort det der i mange år, men jeg har en slags sånn persona, eller en Alexander Fallo, den karakteren på Instagram som jeg avsender fra diktene, er jo en sånn, en slags evig, bitter, sår fyr, som kaster ut det liksom... setninger til til verden eller til en person da. Og jeg tenker at mye av det prosjektet handler mye om sånn ikke nødvendigvis kjærlighetssorg sånn etter å ha blitt dumpet av kjæresten din som du har vært sammen med i 5 år eller sånn den tunge den er kanskje der den nå. Jeg prøver å touche inn på det, men det er også den såre følelsen av å på en måte bli fadet ut av en sommerkjæreste, eller altså alle de der små, det som man oftest føler på, kanskje, altså sånn småsorg i, når livet skjer, da, med at du mister en potensiell date, eller at du blir såret på sånne små ting. Jeg synes jeg finner en eller annen, det er det jeg på en måte leter litt etter, tror jeg, de små tingene, fordi å beskrive sånne store følelser, er jo på en måte kanskje vanskelig, men er også ikke så interessant. Jeg synes det er gøy å gå inn i de små tingene i livet som også betyr mye, da. Føler du at diktene dine er inspirert av ting du selv føler på? Diktene kan... kommer jo fra meg. Det jeg skriver kommer jo fra meg, men det kan ofte være at jeg kanskje har hørt noen kjenner snakke om noe, eller jeg kan plukke sånne... små ting, og prøve å sette meg inn i det, og prøve å... Noen ganger kan jeg på en måte ta en setning som jeg har hørt på bussen, liksom. Prøve å liksom finne et eller annet der, og... Men det er jo følelser jeg... Liksom, ja, men jeg tror nok at de gangene jeg har vært sånn lei meg, eller hatt noen slags hjertesorg, eller sånn, så er det ofte kanskje akkurat der og da er det kanskje ikke så bra, men kanskje det er bedre når det har lagt seg litt. Før du begynner å skrive om det, liksom. Ja, det er vanskelig å skrive når man griner, på en måte. Men, men jeg har gjort det også, tror jeg. Så jeg henter jo... Altså, det er sånn... Jeg har fått meldinger fra kompiser tidligere, sånn... Hvordan går det bra med deg? Eller hvis jeg på en måte har lagt ut noe som hører, og så bare... Ja, det går bra. Men så er det jo... Det er på en måte en slags sånn blanding av... At det er liksom livet... mitt, men det er jo ikke det. Så det er jo fiksjon, men man bruker jo, det er jo, jeg tror det er veldig få forfattere som ikke bruker seg selv i det de skriver. På en eller annen måte, da. Sant. Jeg ser for meg at det ligger veldig mye historier. Altså, det må jo være en egen historie i seg selv bak hvert dikt som du skriver og poster, da. Har du et konkret dikt som du har skrevet som du husker ekstra godt, som du har lyst til å trekke frem? Ja, det tenker jeg var liksom godt sett av deg, fordi jeg tenker jo på, jeg fikk et spørsmål for en stund tilbake, hvorfor jeg bruker små bokstaver. Ja, det skulle jeg også spørre deg om, det lurte jeg på selv. Ja, fordi, og det har jeg på en måte, i starten var det kanskje litt sånn estetisk, at det var litt som et valg, og jeg synes det så fint ut, men jeg tenker jo også at de diktene jeg skriver er jo på en måte, all den lufta rundt er jo historien. Ofte så er det jo bare sånne bruddstykker fra en historie som er dratt ut. Og det er jo det, la oss si at det er en setning fra en samtale på en måte, kanskje. At alt rundt er på en måte historien, og så er det kanskje den setningen som gjør at en ting bare vender om, eller for eksempel et dikt, eller jeg vet ikke om det er et dikt engang, men bare det å på en måte skrive «vi må snakke sammen», det er på en måte, det kan bety veldig mange ting, det kan bety... vi må snakke sammen, eller så kan det bety at man, det som det oftest er da, er jo at når noen sier det til deg, så er det et eller annet. Et eller annet alvorlig. Ja, og den er jo ganske enkel for så vidt, men det er den, jeg tror i min Instagram-feed så funker den jo, fordi der snakker jo alle diktene på en måte litt med hverandre da.
du jo en utrolig kreativ sjel, og jeg hører veldig mange kreative folk si at det å skape ting når man jobber kreativt kan gå veldig opp og ned, fordi det så mye følelse involvert og sånne ting. Når man skal forholde seg til deadlines og sånne ting, så kanskje man ikke føler seg like kreativ hver dag og så videre. Hvordan håndterer du dette når du skal på en måte produsere noe kreativt på dager du ikke føler deg kreativ i det hele tatt? Da? Jeg tror liksom at på et eller annet tidspunkt så har jeg bare begynt å gjøre det. Jeg bare ikke liksom... Før så måtte jeg sette opp, tenkte jeg sånn, nå skal jeg sette opp pulten sånn og sånn, og nå skal det bare sånn vann, glass der, kaffe, kreativt rom, liksom. Jeg har laget et eller annet sånn perfekt, en idé om noe. Men nå har jeg jo skjønt at jeg kan skrive like bra på en måte på bussen, eller på liksom liggende i senga, eller på sofaen, altså sånn. Mm. Når jeg fant ut av det, så blir det ikke så viktig eller farlig. Det ble så veldig sånn høytidlig før da, eller sånn, ja. Nå skal jeg gjøre det. Og så har jeg jo en 50% stilling som tekstforfatter, og da, ja, stemmer. Der er jeg jo veldig sånn, der må jeg jo levere fort og sånn, og det, kanskje jeg tar noe av det inn i dikt, altså når jeg jobber med diktene mine, kanskje. Mm. Selv om det er på en måte en litt annen måte å jobbe på, da. Ja. Huet brukes kanskje litt på en annen måte, men jeg tror liksom på å bare kaste seg ut i det, så får man heller skrive masse dårlig, da, og så... Mm. Kanskje det blir noe bra innimellom der, men det blir i hvert fall ikke noe der hvis du ikke begynner å skrive. Nei. For da, ja, da blir det ikke noe. Nei, sant. Alexander, vi må jo snakke litt om samarbeidet du har gjort med Holzweiler. Ja, det første samarbeidet du gjorde med Holzweiler var jo under SS19-visningen i København, hvor musikken under selve showet var Alexander McKinsey som spilte piano, samtidig som du leste opp dikt, som du hadde skrevet til oss. Først og fremst, hvordan synes du det var å stå foran alle disse motefolkene og lese opp et dikt? Ja, det er jo litt absurd egentlig, på en eller annen måte. Mm. Det var jo veldig varmt den dagen. Det var satt masse damer på første rad og vifta. Ja, stemmer det. Vifta. For meg så var det en utrolig morsom og liksom vakker opplevelse på en eller annen måte. Men det var litt sånn rart å stå backstage med masse unge modeller og ja. Folk som flyr rundt og liksom... Ja, selv om det ikke var ikke mye stress rundt alle, men det er vel litt sånn spenningsnivå som... Det er jo en forestilling, liksom. Og det synes jeg var veldig, veldig gøy, rett og slett. Mm. Det er jo gøy. Jeg liker å... Eller jeg er litt veldig glad for at jeg er tro mot meg selv og på en måte gjør ting som, at jeg på en måte, at dette er en ting jeg kan gjøre eller gjør. Ja. Det er jo ikke så ofte at poeter leser på Fashion Week, på en måte. Nei. Men jeg synes det funket fint. Det ble superbra. Hvis jeg, altså når jeg filmet deg jo, og det jeg har sett på klippet, og når jeg så deg for så vidt i virkeligheten også, så fremstår du som en veldig sånn trygg person når du står der og leser. Hvis jeg selv skulle stått der og lest opp dikt, så tror jeg det tisset i buksa. Jeg hadde blitt skikkelig nervøs da. Hadde du mye nerver når du skulle stå der? Ja, det hadde jeg. Det hadde du? Ja. For når jeg tenker på det nå. Det var ganske heftig der før jeg gikk på. Mm. Og kanskje litt innimellom da jeg sto der også. Og det er så farlig når man står og skal gjøre det. Og når man plutselig merker og begynner å tenke på at den nervositeten... kikke litt inn, så ja. Bare må man jo på en måte prøve å... Da vil man jo ikke at man skal ikke skjelve på hendene, og man skal helst liksom ikke sprekke i stemmen. Ja, jeg tror det var et lite parti. Jeg tror man kan høre det hvis man virkelig vil, så tror jeg man kan høre et eller annet sted der at det sprekker litt for meg. En liten voice crack. Ja, en liten den, det tror jeg. Men utrolig derlig da det var over da. Ja. Men det er jo live og... Det er en pianist der som er super dyktig, og man skal liksom levere da. Så det er klart det er litt nærmere da. Ja, selvfølgelig. Ja. Diktet du leste opp under SS19-showet heter jo Vår sommer, og vi kan høre en liten sekvens av det her nå. Vi bretter alt ut som vi bretter ut klærne fra innerst i skapet, fra mørk til lys, dag til natt.
Vi regnet som slår mot vinduet. Men vi også dagen etter. Vi bålplassen ved hytta. Og toget hjem. Det er superfint. Elsker det. Hvordan jobbet du med dette diktet? Ja, hvordan gjorde jeg? Jeg husker at jeg var vel, det er jo en litt sånn annerledes måte, en annen inngang til å skrive noe når man skal skrive noe på en måte for, altså i dette tilfellet da, for Holzweiler og den kolleksjonen. Samtidig som jeg tenkte at jeg må gå inn i det på en måte som er meg, og det må jo være ekte på en annen måte. Det er jo ikke en reklametekst, liksom. Men da var jeg jo først i et møte her, tror jeg, og hvor jeg bare hørte om kolleksjonen og hørte litt om, og så snakket man kanskje litt om sommerminnet man selv hadde, for eksempel. Og ja. Det var vel litt det jeg prøvde å gå inn i, på en måte en slags sånn felles, eller liksom en slags sånn reise inn i en sommer, eller mange somre da, og prøve å, den følelsen av minner og det å komme på en hytte, liksom, når og så finner du bestefaren din sin sånn ullgenser. Altså det er så mye minner, det er så mye å ta, for sommeren er jo en sånn magisk tid, kanskje en særlig, i hvert fall for meg da, og i Norge så er det liksom, det er jo den tiden, barndommens sommer er jo veldig sånn magisk, for eksempel. Det er mange minner til, så jeg bruker mye sånn egne barndoms, den følelsen av å liksom løpe på en sti, når man er liten, og så løper man på den når man er litt eldre, og så forandrer på en måte det seg, fordi det er ikke det samme som, det var ikke sånn det var da du var liten, når du løp arbeid for å liksom kaste fiskesprett, nå er du plutselig 16 og løper deg med en kjæreste du har med deg første gang, eller, så jeg prøvde egentlig bare å finne masse sånne elementer, og jeg tror det første utkastet var mye mørkere, og liksom, da fikk jeg beskjed om at det lyset opp litt. og det gjorde jeg, og, men samtidig så føler jeg at det ligger en eller annen sånn melankoli i det. At det er et eller annet som dirrer, og det er kanskje derfor jeg synes også det funker. For hvis det hadde på en måte bare vært positive minner, eller jeg tenker at det har flere liksom, lag, eller det, man kan lese, alle kan få noe ut av å lese det og tenke forskjellig om det da. Sant. Så, men det er jo viktig for meg at, sånn som det prosjektet, at det er jo noe jeg kan stå for 100% og være liksom stolt av. Videre så har du jo gjort ulike t-skjorte samarbeid med oss. For eksempel nå i påsken så har du skrevet et nytt dikt som heter «Du er ikke alene», hvor vi gjorde en Insta-live med deg, hvor du leste opp diktet live, blant annet, og hvor da et utdrag av diktet har blitt printet på t-skjorter. T-skjortene ble jo utsolgt på et døgn. Det er ganske vilt i seg selv. Hvordan synes du dette samarbeidet har vært? Det synes jeg, altså det var jo veldig sånn, vi bare snudde oss kjapt, og liksom snakket med Susanne, og vi har jo, jeg tenker at, og det handler sikkert om samarbeidet, og kanskje hvordan personer vi er, for jeg tror jeg skjønner hva hun mener når hun, eller jeg tror jeg forstår hva hun mener når hun har noen ønsker eller tanker, så ja. Det var ganske sånn, det var utgangspunktet, en samtale om den tiden og hvordan, og da begynte jeg å på en måte se litt ut av vinduet, rett og slett, og tenke litt over den tiden vi er i, og prøve liksom alle disse tingene man ikke ser til vanlig, fordi man ikke har tid nå. Nå kan jeg liksom så se ut av vinduet lenge, midt på dagene, ellers kanskje ikke er hjemme og ser på hvordan asfalten ser ut, og hvor rent plutselig det er ute på gata plutselig, og det er ikke så mye biler, og, eller sånn. Så jeg prøvde bare å gå inn i en sånn, en rolig, det er så mye greier om korona, og overalt, man blir liksom bombardert med alle mulige ting rundt det. Både slik setter du opp hjemmekontoret, sånn fikser du hjemmeskole med barna dine, sånn er det å være single i korona. Altså det er så mange sånne ting, så jeg prøvde å skrive om en eller annen sånn, hva er det som egentlig, hvordan er det for menneskene å
gå in I dette på en sånn rolig måte. Jeg prøvde å bare litt som det diktet fra spring, summer eller vår mm. sommer. En slags sånn en bevegelse som kanskje handler om veldig mange og ja, finne et eller annet felles der mm. som jeg prøver å fange i det diktet da. Mm. Uten at det blir for trist eller for liksom for det er jo et eller annet man kan jo finne et eller annet fint med den tiden også, at man kan hvis man vil da har man plutselig mer tid til andre ting. Man har tid til å lese en bok, man har tid til å leke mer med barna sine, man det er veldig mye fokus på alt det som er stress og at og det er det jo. Det er også masse stress og folk mister jobben sin og folk blir syke og folk dør, men finne det der som vi kanskje ellers liksom ikke rekker og ting går så fort liksom. Nå går det ikke så fort lenger. Det på en måte ting går enda nå går det liksom litt sånn plutselig man bor i Spania og har siesta midt på dagen og det litt sånn ja. Sant. Og så det jo interessant, liksom, hva gjør det med oss når vi ikke får være med alle man glad I hele tiden? Og mm. Det vet man jo ikke, men jeg vet ikke. Så, det, så diktet på en måte inspirert litt av den tiden vi I da? At man ja. Liksom litt alene, men samtidig sammen? Ikke sant? Ja, det det. Og jeg ser for meg at jeg liksom går inn I forskjellige leiligheter. Egentlig, ja, at jeg går inn og ser bare, måte, folk som står og ser I vinduet, folk som... Det I hvert fall det jeg har I tankene da, at jeg på en måte blir en liksom flue på veggen som ser hvordan det kan være for folk. Ja. Du, Alexander, du har jo nylig skrevet en bok som lanseres da I slutten av april. Hva det denne boken handler om? Den boken som jeg skal gi ut, den heter Du fucker med hjertet mitt nå. Og den handler egentlig om Det er to parallelle historier på et vis, hvor det en far som på et sykehus, og så det et forhold som på en måte I oppløsning, eller veldig uklart, litt sånn uklart for begge to kanskje, hva som egentlig skjer. Så det jo enkelt dikt, og noen av de jeg har liksom absolutt vært på Instagram min, men det på en måte satt inn I et nytt narrativ, eller en fortelling da. Mm. Så det en slags fortelling, på et vis. Samtidig som man ikke trenger å liksom lese den på den måten. Men da det to personer som, det tre personer da, som, men to av de vet ikke om hverandre. Oh, ja. Men det blir jo en tjukk, det jo liksom 169, jeg telte opp I går, 169 dikt. På en måte. Og det ble en tjukk samling med det mye korte ting der. Da. Men den tror jeg liksom, tror jeg skal hente den I morgen faktisk. Så spennende. Selv, så den vel ute I butikkene ja veldig snart. Mm. Jeg gleder meg til å lese den. Du, når boken lanseres, hvor det man kan få tak I den? Den boka av den kan man antageligvis kjøpe de fleste velassorterte bokhandler. Jeg skal signere ganske mange bøker for Nordli, så vi har avtale på det. Så det Nordli har I hvert fall kanskje en del som jeg har liksom navnet mitt inni. Kult. Ellers så skal du nok kunne få kjøpt den der bøker selges. Jeg har lyst til å prøve å få sett om det noen andre som vil selge noe. Kanskje man... Ja, jeg vet ikke. Vi prøver å finne på noen morsomme løsninger. Ja, så spennende. Du, du introvert eller du ekstrovert? Ja, det har jeg faktisk svar på grunn av den Big Five-testen jeg tok. Ja. Så jeg scorer veldig høyt på, utrolig høyt på ekstrovert varme. Åja, kult. Men jeg ganske sånn midten, det liksom, det flere fasetter, men jeg er nok midt, ganske sånn midt på, men også jeg liker å trekke meg tilbake og være alene, og jeg har ikke noe problem med å være mye alene, men jeg har også en sånn, jeg må treffe folk også. Jeg får en sånn der, det kanskje det som verst nå, hvor man ikke får, for jeg har vanligvis en sånn, nå må jeg ut og bare snakke med masse folk. Det synes jeg veldig gøy. Jeg synes det gøy å være på et sted hvor jeg kan gå liksom fra, og liksom, eller jeg liker også
på en måte middager med venner, hvor veldig få venner snakker sammen, men jeg synes også jeg får veldig mye ut av å på en måte bare være på et sted hvor det er masse bekjente, liksom. Ja. Det gir meg masse glede, så ja, det var et langt svar på ekstrovert, men litt begge deler. En god blanding, liksom. God blanding, ja. Ja. Ser du på deg selv som en drømmende person, eller en realistisk person? Nei, jeg er nok en drømmer, ja. Mm. Det er mye drømmer, og ja, jeg er veldig lite, eller, ja, jeg er nok drømmer, ja. Ja, hvis du kunne velge mellom å være på et fjell i Lofoten, eller på en strand i Maldivene? Åh, det er et sykt vakkert i Lofoten, men akkurat sånn som nå, så hadde strand i Maldivene vært helt fantastisk. Men jeg blir litt rastløs av å på en måte være, sitte på en strand ja. Også. Ligge på en strand. Men ja. Nei, ja, jeg tror kanskje Maldivenas hvis jeg måtte velge i dag. Ja, kult. Du, Alexander, tusen takk for at du kunne bli med oss i dag. Det var superinspirerende å bli litt bedre kjent med deg og høre litt mer om hva som ligger bak diktene dine. Helt til slutt, er det noe du har lyst til å tilføye? Nei, ja, tusen takk. Det var hyggelig å komme på besøk. Nei, jeg synes vi har på en måte fått snakket om ganske mye. Det er jo noen ganger vanskelig å snakke om dikt, men jeg tenker at nå har vi forsøkt å forklare litt om sånn som samarbeidene, hvordan de har vært, og det er jo, det er jo gøy. Jeg synes det er jo gøy med Holzweiler, da, at man, ting kan liksom skje kjapt, sånn som det siste prosjektet. Og bare, de kaster oss rundt, og så gjør vi noe, og så ser hva som skjer, og så lander det på beina denne gangen, og det er jo veldig gøy. Tusen takk, Alexander, og tusen takk til alle som hørte på. Vi høres i neste episode.